Hvis tomatplantene dine stopper helt opp etter utplanting, blir bleke nederst og står i flere uker uten å vokse, er det ikke sikkert problemet starter etter at du har plantet dem. Ofte starter det allerede nede i plantehullet, og dette kjenner mange norske hobbygartnere igjen. Vi har korte somre, kalde netter og jord som bruker lang tid på å bli varm. Da har tomatplantene lite tid å miste. Får de en dårlig start, kan de bli stående og sture akkurat når de egentlig burde begynne å vokse. I dag skal vi snakke om hva du kan ha i plantehullet når du planter ut tomater, hvordan du gjør det riktig, og hvilken feil mange gjør etterpå, selv om selve plantingen egentlig var helt grei. Først må jeg si en viktig ting. Ikke all jord trenger det samme. Har du god levende hagejord som er forbedret med kompost over flere år, og tomatene dine pleier å komme raskt i gang, trenger du kanskje ikke å tilsette fosfor i plantehullet i det hele tatt. Da er det ingen grunn til å gjøre noe, bare fordi noen på internett sier det. Men hvis du har vanlig norsk hagejord, litt mager jord, jord i pallekarm, jord i drivhus som har vært brukt noen sesonger, eller jord som ikke er spesielt næringsrik, da kan en liten startpakke i plantehullet hjelpe tomatplanten godt i gang. Det jeg bruker i en slik situasjon er 1 spiseskje superfosfat i plantehullet. Ikke mer, bare 1 spiseskje. Poenget er ikke at planten skal få et stort måltid med en gang. Poenget er å hjelpe røttene i starten. Etter utplanting er det viktigste for tomaten ikke å lage masse blader på toppen. Den må først få tak med røttene, venne seg til ny jord og komme over sjokket etter flytting. Når røttene kommer raskere i gang, blir hele planten tryggere. Den står ikke like lenge og ser ut som den angrer på livet. Den begynner heller å vokse rolig og jevnt. Men her gjør mange en feil. De strør gjødselen i bunnen av hullet og setter røttene rett oppå. Det er ikke lurt. Da ligger gjødselen som en konsentrert klump rett ved rotet, og det kan stresse planten i stedet for å hjelpe den. Du skal ikke lægge en lavkake med gjødsel nederst og røtter opp på. Slik gjør jeg det. Først lægger du et plantehull som er stort nok. Ikke bare et lite hull der jordklumpen så vidt får plads. Lag et ordentligt hull, spesielt hvis planten er litt lang og du vil sætte den litt dybere. Tomater tåler ofte å plantes dybere enn de står i potter, men du trenger ikke å overdrive. Har planten blitt litt lang i vinduskarmen, kan du sætte den litt dybere. Men du trenger ikke å vri stilten rundt i cirkler eller lage noe avansert opplegg. Hold det enkelt. Så legger du 1 spiseskje superfosfat i hullet. Deretter blander du det godt med jorda i plantehullet. Dette er det viktigste punktet. Gjødselen skal ikke ligge som en egen liten haug. Den skal blandes inn i jorda, slik at røttene møter næring gradvis og jevnt. Når det er gjort, setter du tomatplanten på plass. Fyll på med jord rundt rota. Trykk litt til, ikke hardt, men nok til at røttene får god kontakt med jorda. Så vanner du godt en gang, slik at jorden legger seg rundt rotklumpen. Ikke lag en sump. Ikke gjør plantehullet til en gjørmegrop. Bare giv en god og rolig vandring etter planting. Og så kommer den delen mange glemmer. Lad planten få fred. Du har plantet den. Du har gitt den en god start. Du har vandet. Nå trenger den noen dager til å venne seg til det nye stedet. Det betyr ikke at du skal glemme den helt, spesielt ikke i drivhus eller tunnel. I Norge kan vejret skifte fort. Den ene dagen er det kald vind, neste dag blir drivhuset alt for varmt midt på dagen. Derfor må du følge med på temperatur og lufting. Men det er forskjell på å følge med og mase med planten. Ikke vann litt hver dag bare fordi du er utålmodig. Ikke begynn med ekstra gjødsel dagen etter planting. Ikke held på ulike hjemmelagde blandinger, stimulanser og mirakelkyrer, før planten har fått tid til å slå rot. Tomaten trenger først ro. Så la oss også snakke om, hva du ikke bør putte i plantehullet. Ikke legg alt du har i boden op i samme hull. Litt aske, litt hønsegjødsel, litt kompost, litt mineralgjødsel, eggeskall, kaffegryt og noe annet du hørte om på Facebook. Der blir ikke plantehullet bedre. Det blir bare rotete. Tomaten trenger en ryddig start, ikke hele hageboden i en grop. Ikke gjødsle på øyemål etter tanken om at mer er bedre.
Det er sjældent en god idé med tomater, særligt ikke ret ved roter på en ung plante. En spiseskje holder som en forsigtig start, hvis jorder faktisk trænger det. Ikke brug fersk husdyrgjødsel ret i plantehullet. Det er en gammel fejl, som fortsat lever videre. Fersk gjødsel kan blive for kraftig, give ubalance og skabe problemer rundt røttene. Godt omdannet kompost er noget andet, men fersk gjødsel ret under tomaten er ikke en snarvej til stærke planter. Og ikke tro, at et godt plantehul kan rette en dårlig plante, hvis tomatplanten allerede er blæk, tynd, svag og næsten færdig, før du planter den ud. Vil ikke en spiseskje i hullet gøre den til en kraftig plante over natter. Plantehullet hjælper en normal plante at komme bedre i gang. Det gør ikke mirakler. I Norge er dette ekstra vigtigt, fordi sæsonen er kort. En svag plante, som først må bruge lang tid på at komme sig, mister værdifulde yger. Så den vigtigste jobben starter egentlig før udplantning. Her planten er rolig. Ikke sæt dem ret fra varm vindueskarm ud i kald jord og skarp sol. Lad dem vende sig til yde klimaet gradvis. Og plant ikke ud for tidligt, bare fordi kalenderen siger vår. Tomater ligger varme. Mange steder i Norge trives de bedst i drivhus, under tak, i en lyn solvæg eller i en pallekarm, som bliver raskere varm. Kald jord og kalde nætter gør, at røttene jobber sagtere, uanset hvor fint du har gjort plantehullet. Nu kommer fejlen, jeg ser vældig ofte efter planting. Folk gør alt rigtigt først. De lager et godt hull, blander ind gjødslen, planter tomaten, vanner, og så begynder de at ødelægge starten med alt for mye omsorg. De vanner igen næste dag. Så lufter de ikke drivhuset når sola står på. Så blir plantene kokt midt på dagen og kalde om natta. Så hæller de på mer næring, fordi planten ikke vokser efter 2 dager. Og så lurer de på hvorfor tomaten ser stresset ut. Husk dette. Plantehullet er starten, ikke hele livet til planten. Det skal hjælpe tomaten i gang, men etterpå må du gi den riktige forhold. Jevn fuktighet, ikke klisvåt jord. Lufting i drivhus, beskyttelse mot kalde nætter og lidt tålmodighed. Ikke forvent at tomaten skyter i været dagen efter planting. Først jobber den under jorda. Den lager kontakt med den nye jorda. Den finner sig til rette. Det ser kanskje ikke dramatisk ut over bakken, men det sker mye nede ved røttene. Hvis du da hele tiden forstyrrer den med mer vann, mer gjødsel og mer tiltak, gjør du det vanskeligere for planten. Så enkelt kan det gøres. Lad et godt plantehul. Har I en spiseske superfosfat, hvis jord de er mager og trænger en start. Bland det grundigt med jord. Plant tomaten rolig. Vand godt 1 gang. Sørg for varme, lufting og jævn fugtighed. Og giv planten nogle dager med fred. Det er ikke magi. Det er ikke en hemmelig opskrift. Det er bare en praktisk og ryddig måde at give tomaten en god start på. Og husk, hvis du allerede har god jord, trænger du ikke gøre dette til en regel. Der kan tomatene dine klare sig helt fint uden superfosfat i hullet. God jord, kompost, varme og jævn vanding betyder ofte mere end en enkelt ting, du lægger i plantehullet. Men på vanlig, lidt mager hakkejord kan denne enkle starten gøre forskel. Så ikke gør plantehullet til en blanding af alle hakketips, du har hørt. Vælg en fornuftig løsning, gør den rigtig, og lad planten få tid til at komme i gang. Skriv gerne i kommentarfeltet, hvad du plejer at have i plantehullet, når du planter tomater. Bruger du superfosfat, kompost, aske, eller planter du helt uden ekstra tilsætning? Og abonner gerne på kanalen, så får du med dig flere praktiske hakketips for norske forhold.